Thank you.
Kapitel, det sjette verset. La ingen
Alt vil være tent på alteret, da det aldri slukkes. Tredje Mosebok, den inneholder forskrifter for det israelittiske folks gudstjeneste. Særlig legger da Herren sitt folk for hjertet, at ilden på brennofferalteret aldri må slukkes. Når menigheten her nå for første gang er samlet i dette vakre gudshus, som ligger her som et levende vitnesbyrd om menigheten og Grenås kjærlighet, ja, så føler jeg trang til å hilse dere nettopp med dette ordet fra Herren: la ilden alltid være tent her, la den aldri slukkes. Der finnes intet som kan fylle min sjel i den grad med glede som når jeg møter en menighet som virkelig brenner. I dag er ilden tent, og vi gleder oss over det. Men husk, den må stadig holdes ved like. Og hvordan går det for seg? Jo, kjærlighetens ild, den må daglig ha ny næring. Ved oppslutning om gudstjenestene, ved bønn, stillhet og arbeid. Et bål kan slukkes, ilden kan kveles, da det aldri skjer. Måtte det bli liv, ild, omkring dette vakre gudshuset her, og vent ikke på de andre, men ta fatt selv i dag. Når Gud spør, hvem er villig til å gå for oss? Hvem er villig til å ta fatt? Så svar, Herre, her er jeg, bruk meg. Jeg la ingen alltid være tent på alteret, la den aldri slukkes. Så vender vi oss til Gud i bønn. Herre evige, miskunnelige Gud, vi takker deg for denne din faderlige godhet, at du har gitt oss å bygge dette hus som i dag skal innvies til din ære. Vi ber deg, send oss din hellige ånd, så vi styrkes i troen på din enbårne sønn, Jesus Kristus. Samle våre hjerter om ditt hellige ord, og foren oss i ydmyk bønn, så dette hus nå må bli rettelig vislet til din hellige tjeneste. La det ved din nåde bli et hellig sted til velsignelse for din menighet. Vi ber deg i Jesu navn. Amen. Thank you.
bekjenne våre synder. Hellige Gud, himmelske Far, se i nåde til meg, arme syndige menneske, som har krenket deg med tanker, ord og gjerninger, og kjenner den onde lyst i mitt hjerte. For Jesu Kristi skyld, har langmodighet med meg, og forlat meg alle mine synder, og gi meg å frykte og elske deg alene. Herre, miskunne deg over meg. Amen. Inntil vi endelig blir evig salige ved din elskede Sønn, Jesus Kristus, vår Herre, som med deg lever og regjerer i den hellige ånds enhet, en sann Gud fra evighet og til evighet. Thank you.
av den hellige skrift. Så står skrevet i første kongebok. Salomo trådte frem for Herrens alter, bredte sine hender ut mot himmelen og sa: Herre, se himlene, og himlenes himle rommer deg ikke. Hvor meget mindre da dette hus som jeg har bygget? Men du vil allikevel vende deg til din tjeners bønn, og til hans ydmyke begjæring, Herre min Gud, og høre på det rop og den bønn som din tjener bærer fram for ditt åsyn i dag, så dine øyne må være opplatt mot dette hus dag og natt, og Herren vår Gud være med oss, som han har vært med våre fedre. Han forlater oss ikke, og forkaster oss ikke, men bøyer vårt hjerte til seg, så vi vandrer på hans veier, og holder hans bud og forskrifter og lover, som han gav våre fedre, for at alle jordens folk må kjenne at Herren er Gud, han og ingen annen. Skrevet i salmenes bok: Hvor elskelige dine boliger er, Herre herskarenes Gud. Min sjel lenges, ja vansmekter av lengsel etter Herrens forgård. Mitt hjerte og mitt kjød roper med fryd til en levende Gud. Spurven har jeg funnet seg et hus, og svalene til rede hvor den har lagt sine unger. Din altere, Herre herskarenes Gud, min konge og min Gud. Salige er de som bor i ditt hus, de skal stadig love deg, for en dag i dine forgård er bedre enn ellers tusen. Jeremias: Dette er det ord som kom fra Herren til profeten. Still deg i porten til Herrens hus, og rop ut dette ord og si: Hør Herrens ord, de som går inn gjennom disse porter for å tilbe Herren. Så sier Herren, herskarenes Gud: Bedre eders veier og eders gjerninger,
så vil jeg la eder bo på dette sted, i det land jeg ga eders fedre, fra evighet og til evighet. Land, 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 hør Herrens ord. Skrevet i brevet til hebreerne. Da vi altså, brødre, i Jesu blod har frimodighet til å gå inn i helligdommen, hvortil han har inngitt oss en ny og levende vei gjennom forhenget, det er hans kjød, og da vi har en stor prest over Guds hus, så la oss trede frem med sandru hjerte, i troens fulle visshet, renset på hjertene fra en ond samvittighet, og tvettet på legemet med rent vann. La oss holde uryggelig fast ved bekjennelsen av vårt håp, for han er trofast som ga løftet, og la oss gi akt på hverandre, så vi oppgløder hverandre til kjærlighet og gode gjerninger, og ikke forlater vår egen forsamling som noen har for skikk, men formaner hverandre, og det så meget mer som i ser dagen nærme seg. I Johannes evangelium. Dette talte Jesus, og han løftet sine øyne mot himmelen og sa: Fader, timen er kommet. Herliggjør din sønn, for at din sønn kan herliggjøre deg, liksom du har gitt ham makt over alt kjød, for at han skal gi evig liv til alle dem som du har gitt ham. Og dette er det evige liv, at de kjenner deg, den eneste sanne Gud, og han du utsendte, Jesus Kristus. Liksom du har utsendt meg til verden, har jeg også utsendt dem til verden, og jeg helliger meg for dem, for at også de skal være helliget i sannhet. Men jeg ber ikke for disse alene, men også for dem som ved deres ord kommer til tro på meg, at de alle må være ett, liksom du, Fader, i meg, og jeg i deg, at også de må være ett i oss, for at verden skal tro at du har utsendt meg.
står skrevet i Johannes åpenbaring. Jeg så den hellige stad, den nye Jerusalem, stige ned av himmelen fra Gud, gjort i stand som en brud som prydet for sin brudgom. Og jeg hørte en høy røst fra tronen si, «Se, Guds bolig hos menneskene, og han skal bo hos dem, og de skal være hans folk, og Gud selv skal være hos dem, og være deres Gud. Og han skal tørke bort hver tåre av deres øyne, og døden skal ikke være mere, og ikke sorg, og ikke skrik, og ikke pine skal være mere, for de første ting veket bort. Og han som satt på tronen sa, «Se, jeg gjør alle ting nye.»
og samles i bønnesukket fra den hellige Augustin. Gud, du har skapt oss for deg, og vårt hjerte er urolig inntil det finner hvile i deg. Amen. Kjære Bråstad menighet, det var med underlige følelser jeg kom her til kirken i går ettermiddag og ble møtt av kimingen fra disse ganske litt spinkle, men allikevel så rene kirkeklokker fra den gamle Bråstad kirke. Jeg kom så inn her i kirken og så hvor overordentlig vakkert det her er blitt. Helt utrolig at i løpet av den korte tiden etter grunnstenen ble lagt ned den 9. juni, så står kirken her fullt ferdig. Og det er all mulig grunn til fra den norske kirke å rette en varm takk både til byggekomiteen som har gjort et fremragende arbeid, til arkitekten som har hatt en lykke å få det så vakkert her inne som det er blitt. Og så en takk til alle dere her i kretsen som med stor interesse og iver har sluttet opp om arbeidet for å få gjenreist Bråstad kirke. 600 år tilbake i tiden hører vi om Bråstad sokken. Og kirken som sikkert da var der, og som ikke vi vet så meget om. Og så for 300 år siden, Bråstad kirke her like ved, men som ble falleferdig og måtte legges ned omkring 1820-årene, men som også var et resultat av folk her i kretsen som med liv og hjerte hadde gått inn for å reise kirken. Og så nå arbeidet som ble tatt opp allerede før krigen. Den storartede gaven som den gangen ble gitt. Og så visse forsinkelser, men like stor iver og interesse om det hele. For meg har det vært en overordentlig stor glede å følge dette arbeidet, og også nå, før jeg om ganske kort tid slutter i mitt embede, og få lov til å innvie denne kirken til Guds ære. Måtte denne vakre kirken bli stående som et åndelig midtpunkt her i bygden. Måtte den få gi i årene fremover trøst i tunge stunder, og stemme til glede og andakt ved høytid og helg. Måtte den få kunne gi trette, slitte, urolige nutidsmennesker fred i sinnet, og også styrke til livets travle hverdag. Og måtte denne kirken fremfor alt få gi lys over den
troens og kjærlighetens vei som fører til Gud selv. Gud velsigne Råstad kirke og menigheten her. Amen. Det ord fra den hellige skrift som vi skal samle oss om ved denne innvielsesgudstjeneste, står skrevet hos evangelisten Johannes i det 6. kapittel, vers 27. Arbeid ikke for den mat som forgår, men for den mat som varer ved til evig liv, den som menneskesønnen skal gi eder, for på ham har hans far Gud satt sitt innsegl. Hellige Far, hellige du oss i sannheten, ditt ord er sannhet. Amen. Det er vel så at mange av de ordene som Jesus talte med en gang kan virke likesom litt skurrende i våre ører. Liksom nå begynnelsen av dette ordet som vi hørte lest, arbeid ikke for den mat som forgår. Sikkert, det gjelder nok oss alle i mer eller mindre grad at vi er temmelig jordbundet. Vesentlig vel opptatt med vårt daglige yrkes mangfoldige gjøremål og med alt det som hverdagen stiller av krav til oss for å holde livet gående. Og annerledes kan det nå vel heller ikke være. Så lenge vi lever her på jord, så må vi jo beskjeftige oss med vårt utkomme og sette, det tror jeg også vi føler som det ene riktige, og sette våre krefter inn for å sikre livets utkomme, både for oss selv og for våre medmennesker. Og jeg tror jo aldri at det har vært Jesu mening å ville gi uttrykk for noen slags ringeakt for det menneskelige arbeid for et solid materielt grunnlag for å sikre livets opphold både for seg selv og for sine kjære og for de mennesker som man ellers også bør hjelpe på denne måten. Jesus kjente selv, han hadde jo sine yngre år selv vært en arbeidets mann, tømmerhugger, snekker. Han kjente den harde livets lov som menneskelivet nå en gang skal leves under, at i ditt ansikts sved skal du ete ditt brød. Men han visste også noe om hva arbeidets velsignelse er for noe, at arbeid adler og gir tryggere grunnlag å stå på. Og noen av de skjønneste lignelser Jesus talte, de er da også hentet nettopp fra arbeidslivet, og ikke minst fra jordbrukernes arbeid.
Om vi tenkte oss at Jesus levet i denne tiden, om vi tenkte oss at han kom tilbake en dag her til Lundstein krets, ja, han ville sikkert glede seg over denne vakre kirken som bygd, og han ville sikkert ofte være å finne i den, akkurat som han som barn var så glad i tempelet i Jerusalem og måtte være i sin fars hus. Men jeg jo sikker på at han like meget og kanskje enda mer ville være å finne ute i det levende livet. Midt ute blant menneskene, der de alle strir og strever, hver i sitt yrke, med dyp medmenneskelig forståelse for alle livets mangfoldige både gleder og vanskeligheter, skuffelser og sorger, og med en uendelig godhet for alle mennesker. Men hva mente han da med dette ordet som vi hørte, arbeid ikke for den mat som forgår? Eller andre lignende ord. Ingen kan tjene to herrer. Vær ikke bekymret for hva jeg skal ete eller drikke, eller hva jeg skal kle eder med. Ett er nødvendig. Jo, det er ikke de jordiske ting i og for seg som Jesus tar avstand fra. Det er bundetheten av dem som han advarer oss imot. Og her er vi ved noe meget vesentlig, for sikkert nok denne bundethet, denne stadige opptatthet av denne verdens materielle goder, som stikker så dypt i oss alle, om vi bare vil være ærlige og vedkjenne oss det, den kan bli en av de største stengsler for døren som åpner inn til den åndelige verden, inn til Guds rikes skattkammer. Det er så meget som lokker og drar oss og binder oss av alle de goder som denne materielle verden kan gi oss, og som eget av verdi. Og den åndelige verden med dens verdier blir likesom så ofte helt borte for oss. Men ikke sant? Dypest inne har vi vel alle mer eller mindre en kjensle av utrygghet og livsnød. For over alt naturlig liv, over det alt sammen, hersker ubrytelig forgjengelighetens lov. Det kan nok lykkes oss, så lenge vi lever bare i øyeblikket, og går opp i kampen for det daglige brød. Så lenge vi lever som, ja, la meg si det, lever som noenlunde
bra og strevsomme mennesker der innenfor vårt begrensede virkefelt. Ja, så lenge kan det kanskje også lykkes oss å skjule for oss selv og for andre den tomhet som allikevel ligger som en trussel bak alt livet. Om vi holder stille, lik vi gjør det ved en anledning som denne her i dag, hvor vi kjenner sammenhengen med fedrenes kirke og med våre slekter som gikk foran, og som hadde det så meget lettere enn vi, som det synes, for å ha tilknytning, berøring med den himmelske verden. Holder vi stille, og begynner vi å tenke oss litt om, og spørre, ja, spørre, hva er vel egentlig meningen med vårt liv? Hva er vel egentlig meningen med alt det som hender og alt det som gjør? Ja, da kan det, synes jeg i alle fall, komme som en følelse av den store tomhet over meg. Og det kan kjennes som all den lykke menneskene strever efter er ikke stort mer verdt enn løve som falmer og visner. Til hva nytte til sist alt sammen. Ubønnhørlig hersker jo over vårt liv forgjengelighetens lov. Det er intet som varer ved. Liv blir til. Du vokser. Dette knopp blomstrer, visner, dør. Og det vi gledes ved her i livet, kjærlighet, vennskap, arbeid, det intense liv som vi kan leve, den lykke som det kan bli gitt oss å finne, båndene som knyttes, det verk som en eller annen av oss kan komme til å øve. Ja, en dag er det slutt alt sammen uigenkallelig for oss. Det kommer så ofte for meg det Henrik Wergeland sang på dødsleie. Gyldenlakk, før du din glans har tapt, da er jeg det hvorav alt er skapt, da er jeg møll. Arbeid ikke for den mat som går. Kjære menighet, det menneske i hvem denne følelsen av det naturlige livs forkrenkelighet er blitt levende, hans sinn skulle også være åpent for å ta imot det Jesus fortsetter å si i det evangelieordet som vi hørte. Men arbeid for den mat som varer ved til evig liv, den som menneskesønnen skal gi eder. Ty på ham har hans far Gud satt sitt innseil.
Og da begynner det for alvor å melde seg lengselen efter det som kan bli varig trygt i livet. Og det kan begynne å demre for en at det ovenover og omkring denne synlige verden som vi lever i med våre sanser, velver seg en usynlig, evig åndens verden. Og vi begynner å kjenne en aning av at det er jo der vi egentlig hører hjemme, at det er der vi allermest skulle arbeide for å skaffe oss skatter i den verden om hvilken Jesus sa at verken møll eller rust tærer. Og de av oss som er så lykkelige og turte bekjenne oss i all skrøpelighet som kristne, og har fått et, om en aldri så lite glimt inn i den evige verdens rikdom og skjønnhet, vi kan ut fra vårt eget liv dypeste erfaring vitne og si: det er sant, denne evige verden finnes. Det finnes en vei inn i en verden hvor verdiene er blivende, og den mat skjenkes oss som varer ved til evig liv. Og veien, det er Jesus Kristus, menneskesønnen, han som hans far Gud satte sitt innseil på. Det er livets egen høyeste sannhet, som tusener og tusener og atter tusener kan vitne om at de selv har opplevet. Det ord Jesus sier til oss i fortsettelsen av det evangelieordet som vi hørte lest: «Jeg er livsens brød, den som kommer til meg skal ikke hungre, og den som tror på meg skal aldri noensinne tørste.» Jesus Kristus, han om viss komme til jorden. Vi har hørt juleevangeliet for noen dager siden bære bud om Jesus Kristus, en frelserhånd rakt oss fra Guds egen verden. For meg i alle fall det eneste håp i vår dødsmerkede verden, den korsfestede og oppstandende Jesus Kristus med lys over dødens mørke. I de ordene han da svarte: «Herre, hvem skal vi vel gå til? Du har det evige livs ord, og vi tror og vet at du er Guds hellige.»
Ja, hvem kan trygge oss i denne verden uten han som bærer Gud fra evighetens verden til oss? Og jeg synes jo dette, vi kjenner jeg det i alle fall selv, blir enda mer utdypet om vi nå denne blikket fra alt annet, og så tenker på oss selv og på vårt eget personlige liv. Vi vil jo alle så gjerne være med og høyne livet. Vi vil gjerne leve det renere og bedre. Vi vet om alt gode vi burde gjøre. Vi kjenner også krefter i oss, ikke sant, som streber oppover. Og vi strekker oss, som det heter i vår kirkebønn, strekker oss efter det som er foran. Men vi makter det jo ikke slik vi ville. Vi sitter fast i en livssammenheng som vi ved egen makt ikke kommer ut av. Det er sant som Paulus skrev en gang til romerne, viljen har jeg nok, men å gjøre det gode makter jeg ikke. Ja, hvem av oss har ikke opplevet vannmakten når det gjelder å virkeliggjøre godhetens og kjærlighetens ideal blant menneskene? Ja, hvem av oss har ikke enda opplevet at vi har kunnet tvert om være med på det som vi innerst inne vet er galt? Og jeg har mange ganger tenkt på dette, at om bevisstheten virkelig går opp for meg, at jeg en gang skal stå til ansvar for mitt liv, hva jeg har gjort og hva jeg ikke har gjort, ja, da kjenner i alle fall jeg angst og beven over den dom som skulle felles over meg. Men da er det jo også dette evangeliets ord om den mat som menneskesønnen gir, som skal vare ved til evig liv. Da er det dette ordet kan bli levende virkelighet for meg. Da er det en kan få oppleve. Når en kjenner sin egen svakhet og skrøpelighet og svikt og synd, da er det en kan få oppleve at den korsfestede og oppstandende Kristus stråler frem for meg med disse ordene: vær frimodig, dine synder er deg forlatt. Og han reiser opp igjen. Og jeg kjenner dette. Nei, for all den ting jeg visste, kan jeg ei min Jesus miste. Og så til slutt bare dette. Denne bundethet til Kristus, den gjør oss ikke fremmed for livet i denne verden. Må ikke på noen måte høre til ringeakt for det alminnelige menneskeliv. Tvert om, forankringen av livet i Guds verden,
Den delver en ny håpet himmel over livet, og iført en ny sterk rustning går vi ut i livet etter møtet med Kristus, ut til arbeid og kamp for de livsverdier som vi vet er høyest. Ikke bekymret lenger, ikke redde lenger. Vi vet vi er i trygge hender, i tillit til vår himmelske far, som Kristus har vist oss veien til. Og det er nettopp dette den kristne kirke er satt til å verne om og gi videre til slektene som kommer. Det er dette også denne vakre, nyreiste kirken, Bråstad kapellkirke, skal mane oss til. Ikke bare nå i dag ved vigselsgudstjenesten, men også i årene fremover, og forhåpentlig gjennom mange, mange slekter etter oss. Mane oss til å høyne vårt liv midt i all hverdagens kav og strid, midt i alt det som under tidens mange hånde omskiftelser møter oss, både av gleder og sorger og motgang, midt også i den skjebnetunge tiden menneskeslekten i dag befinner seg i. Da høres kun det rop som går, at riket er lagt øde, Gud kroner like fullt sitt år med fruktbarhet og grøde. For ingenting i den hele verden kan skille oss fra Guds kjærlighet i Kristus Jesus. For meg er livet Kristus, og døden en vinning, skrev Paulus fra sitt fengsel i Rom. Selv tør jeg ikke bruke så sterke ord, men jeg aner allikevel at det kan bli mulig for et menneske å si det. For den lykke som livsfellesskapet med Kristus gir, den fører gjennom dette livet og inn i det som en gang skal komme. Eg veit i himmerik ei borg, hos skien som sol i klåre, der ikke synder eller sorg, der ikke gråt og tåre. Ære være Faderen og Sønnen og den hellige ånd, som var, er og blir en sann Gud, fra evighet og til evighet. Amen. Jeg er blitt bedt om å minne om at det skal være en offring til videre utsmykning av denne kirken. Offringen blir umiddelbart efter gudstjenesten er avsluttet. Det vil si først, ikke sant, skal efter klokkeslagene kirken overleveres, men
Ja, nå skal vi ta offringen. Når vi er ferdig med det andre, ja. Under på sludiet begynner vi da offringen, ja. Ta imot den apostoliske velsignelsen. Vår Herre Jesu Kristi nåde, Guds kjærlighet og den hellige åndssamfunn være med eder alle. Amen. Ting helliges ved Guds ord og bønn, så la oss be med hverandre i Jesu navn. Herre Gud, himmelske Far, vi takker deg fordi du ved din hellige ånd samler din kirke alle veiene, og av levende stener bygger deg et åndelig tempel på den ene hovedhjørnesten som Jesus Kristus. Vi ber deg for din store barmhjertighets skyld. Se nådig til din kirke i vårt fedreland, og oppbygg den i Jesu Kristi tro. Og la din åndsgjerning til frelse lykkes også i denne menighet og i dette hus som nå innvies til din ære. Rekk ut din allmektige hånd over dette hus, og hold borte fra det alt som vanhellig og urent. Velsign her ditt ords forkynnelse, og la ordet lyde fra denne prekestol klart og rent, og med ånds og kraft bevist, så det kan vekke de sovende, løse de bundne,
og oppbygge og glede alle troendes hjerter. La din dåps nåde her bli våre barn til del. Mett oss her med din sønns hellige legeme og blod. Gjør dette hus til et bønnens hus for ditt folk, og la ditt øre være åpent for all bønn, takksigelse og lovprisning som herfra stiger opp til deg. Send alltid trofaste hyrder og lærere til dette sted, og gi dem frukt av sin tjeneste, og vekk våre hjerter ved din hellige ånd, så vi når klokkene kaller, gjerne kommer for å høre din nådes evangelium. Herre, gi ditt ord fremgang iblant oss. La det følge oss inn i våre hjem og i all vår gjerning og på alle våre veier. Velsign vårt folk og land, vår konge og hans hus og all vår øvrighet. Trøst og hjelp alle som sørger og lider, og alle som er i dødens nød. Og når vi en gang stedes til hvile, hold da din hånd over støvet, og gi oss en salig oppstandelse på den ytterste dag, og unn oss å bo i din evige stad, det nye Jerusalem, hvor der intet tempel er mer, for du er den tempel, Herre, allmektige Gud og Lammet. Hør vår bønn for ditt navns skyld, ved Jesus Kristus, vår Herre. Som er i himmelen, helliget være ditt navn, komme ditt rike, se din vilje som i himmelen, så og på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. Og led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Så erklærer jeg denne kirke med alt som hører den til, viet og helliget til Guds ære og hans menighets oppbyggelse i troen på Jesus Kristus, i Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Fred være med dette hus og med alle som går inn i det. Amen.
Herre Gud, himmelske Far, vi takker deg for denne din faderlige velgjerning, at du av din store nåde og barmhjertighet har gitt oss ditt hellige ord, og ved det samler din kristne kirke også her hos oss. Vi ber deg, gi oss din hellige ånd, at vi med takknemlige hjerter må ta ditt ord til oss, og tikke oss etter det, og alltid vokse i kristelig tro, håp og kjærlighet, og så bli evig salige ved din elskede sønn Jesus Kristus, vår Herre, som med deg lever og regjerer i den hellige ånds enhet, en sann Gud, fra evighet og til evighet. Herren være med eder. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la ditt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte ditt åsyn på deg og gi deg fred. Vi takker deg, Herre, og priser din evige miskunnhet, fordi du har vært oss en bolig fra slekt og til slekt, og gitt oss med våre fedre å kjenne din nåde, Kristus, og være til hus hos deg i vår utlendige tid her på jorden. Vi ber deg, se ikke på våre synder, og ta ikke nåden din fra oss, men bli hos oss med din trofasthet, og vær den trygge bolig også for de slekter som skal komme. La din velsignelse være over oss, Herre vår Gud, og lyse for oss i din hellige kirke, inntil vår Herre Jesu Kristi dag. Amen. I Jesu navn. Amen.
Nå er gudstjenesten slutt her i kapellet, og nu vil den offisielle overlevering av kirken finne sted. Så vil vi gå rundt alteret, som biskopen allerede har sagt, med vår gave til kapellet. Og da vil vi også minne dem som hører gjennom høytaleren, så det er jo mange som følger med oss gjennom høytaleren, og minne om at også de får anledning til å være med i denne offergang, sammen med oss andre. Og umiddelbart efter innvielsen og overleveringen her, så samles vi i skolehuset til kirkekaffe, og dere er alle hjertelig velkommen. Dessverre blir det kort tid hvis biskopen kan være med oss her, for det skal foregå en annen høytidlighet senere i ettermiddag, så der gleder vi oss over den stund vi kan ha biskopen mellom oss. Ja, i dag er det lett å bære fram en takk. Vi minnes de første som ga støte til at vi i dag kan samles under dette Guds hus. Vi minnes i dag de første, Sven på Bråstad, som ga støte til den første begynnelse, og senere i mange store og små beløp som har kommet. Og i dag er vi alle takksomme for at de var så villige til å gi. I dag føler også en trang til å rette en hjertelig takk til alle de som har arbeidet med dette hus. Jeg nevner da arkitekt og bygning. Jeg nevner alle entreprenører. Vi nevner de som har arbeidet her og gjort dette dugende arbeidet. Og vi er også veldig takknemlige over den innsats som også Vardar kommune har vært med her og gitt. Vi takker for de store beløp vi har gitt, og jeg takker også for det at det bak disse pengene så har jeg følt at de var med av hjertet for å få til dette husreisen. Og jeg vil da få lov til å overrekke disse nøklene til Vardars ordfører Iversen fra byggekomiteen. Også for meg er det en særskilt glede i dag å kunne få oppleve innvielsen av Bråstad Kapellkirke. Jeg takker for overrekkelsen av nøklene. Den korte stunden jeg skal ha det i hendene, så vil jeg gjerne først da få lov å takke byggekomiteen ved dens formann for godt arbeide og for særskilt godt samarbeide i byggeperioden. Lenge var Bråstad kapell et ønske. I den senere tid ble ønsket sterkt. Det ble til et krav. I dag er ønsket blitt virkelighet. Kravet er oppfylt. Alteret er gjenreist, og lysene brenner.
Jeg vil ønske den nordre delen av det gamle Vardal til lykke med kirkehuset. Og takk for gildt samvær i oppbyggningstiden og en lykkelig fremtid for Guds rikes sak. Jeg vil til slutt få lov å sitere et vers som for meg er betydningsfullt, og som jeg syns har så mye også med den gjerning som utført her i dag å gjøre, og det virke som i fremtiden skal drives her. Jeg vil be om at det blir tatt med i minnet at Guds ord er levende og kraftig og skarpere enn noe tveget sverd. Det trenger igjennom inntil det kløver sjel og ånd, ledemod og marg, og dømmer hjertets tanker og råd. Det er to sterke følelser som fyller vårt hjerte ved denne anledning. Det er takknemlighet, og det er glede. Det er ikke bare menighetsrådets formann som føler det. Jeg er sikker på at alle i menighetsrådet, alle aktive i hun menighet, de føler på samme måten. Vel ser vi sånn at den nordbygda som i første rekke er blitt rik ved å få dette vakre, helt nydelige gudshus i sin midte. Men vi må nå få lov å regne med allikevel til hun menighet, og at vi ikke føler oss som grekere eller barbarer når vi kommer hit, men at vi må omsluttes med den samme kjærlighet som de andre i menigheten som bor rundt her. Det var noe jeg kom til å tenke på i morges. Det var dette som vi bruker å si, og som visste sant: alt skjer i Guds time. Hvorfor kunne ikke dette huset ha vært bygd for 10 år siden? Det hadde enda vært en lang forboingsperiode. Og det var ikke noen som ikke ønsket at det kunne bli bygd. Men tiden gikk nå. Hva ble sagt til kong David en gang? Du skal ikke bygge huset for mitt navn. Men når du hviler hos dine fedre, da skal din sønn bygge huset. Det har gått sånn her også. Det var mange som tenkte å få bygd huset mens de var her, men de hviler hos sine fedre. Men nå var Guds time inne. Nå ble huset bygd, og det har vært en veldig glede for oss i menighetsrådet. Ikke bare å se oppslutningen her oppe, den er jo helt enestående. Den kan man liksom ikke finne ord for når man skal uttrykke hva det er for et eksempel for menighetene rundt om. Men også vi i menighetsrådet har forsøkt å hjelpe til. Formannskap og kommunestyret har vært med på arbeidet. Allikevel har tiden gått. Skal vi se det sånn at nå er Guds time? Nå er forberedelsesperioden ute, nå er forarbeidet gjort, og kanskje den opp gjennom trengsler blir gjort det beste forarbeid når det gjelder saker for Guds rike. Motbakkene, de møter vi på veien. Mange av oss har kjørt med hest på bakkete veier, og vi vet hvordan hesten gjør det når han kommer til kneiken. Da stanser han litt grann, og så setter den i all kraft oppover kneiken, og så lasser opp det. Sånn er det gått her også. Det har vært motbakker.
Det har det. Men nu har vi den. Vi i menighetsrådet är svært glad för att vi har vist den tillit och ta emot nyckeln. För i och med det att få leva ett nyckel så får man ju ett tillitsvotum. Man lever inte nyckeln till vem som helst, vet du. När ordföranden lever inte nyckeln till oss i menighetsrådet så var det självklart att det var med tillit. Men nyckeln säger oss något mer också. Och vad är det? Jo, det säger oss det att menighetsrådet ska hjälpa till och hålla huset öppet. Vi ska låsa upp här. Det är så att folk här kan få samlas och uppbyggas på sin helige tro. Och så att de kan få komma in de som är långt ute i periferin, som är sökande och som inte egentligen vet om det är något att samlas om. Låt de få möta sannheten här ifrån alla håll, på alla stadier, under alla förhåll. Det är vårt önske. Och jag ska lika uppta tiden. Jag kunde nog idag säga något mer än vanligt. Jag är inte mycket talande man. Men jag idag känner sånt som jag håller på. Men jag vet att tiden är knapp. Men jag vill få lov att gratulera alla de som har båret saken fram här i kretsen först och främst. Det är minnet, de som vilar hos sina fäder. Det är många här som har varit med hela tiden. Jag ser någon av dem sitta här. Och vi vill tacka dig hjärtligt för att du har hållit ut. Och att idag ska se det så att nu var Guds timen, nu är verket fullänt. Och så vill jag få gratulera denna del av menigheten hjärtligt med husen. Och du ska veta det att intill detta hus får ett eget menighetsråd så vill vi ta det absolut in i vår famn och bära fram både för Gud och i den allmänliga nytte i menigheten. Hjärtligt tack för idag allesammans. Thank you.
Sånn skulle de hatt i Vølstad også. Ja.